Velkommen til Digital Kunstdykk. I dag er vi så heldig å ha med oss Admir Batlak. Du er klesdesigner. Jeg kom til å gjøre en veldig kort presentasjon først av Batlak. Han er klesdesigner til utdannet ved Istituto Marangoni i Milano. Fra 2002 til 2006 så startet du og kompanjongen din, Batlak og Selvik, et klesmerke som fikk egentlig en braksuksess. Nesten liksom året etter du var ferdig utdannet som klesdesignere. Og så jobbet dere i 3 års tid, og så ble det klesmerket avviklet, eller det kompaniselskapet. Og så senere igjen så startet du et eget klesmerke, som var, hvor du bruker ditt eget navn, Admir Batlak. Ja. Ja. Og ikke minst etter det, så har du også nå gjort en liten vending, selv om det fortsetter på en måte sånn utforskning med romlighet og farger og installasjonsvirksomhet, som man nesten kan kalle det, men også jobbe med fysiske modeller, ikke sant, og kropper. Ja. Så har du gått enda mer over på en måte i installasjons- og skulpturverden. Og jeg ble veldig imponert, og jeg synes det er så fint å ha deg her, for du har masse, masse kunnskap. Takk for invitasjonen. Og du har jo også vunnet mange priser, 3 priser innenfor design, og du har vunnet også som kunst nå, som kunstner, som nykommer innen kunstscenen. Så jeg er bare veldig, veldig glad for å ha deg. Jeg er veldig nysgjerrig på hvordan du har fått det til. Så jeg tenker bare aller først at det går liksom tilbake i tid. Du ble jo født til Mostar. Ja. Mm, i Bosnia og Herzegovina. Og i 1982. Ja. Mm. Kan du si litt om den prosessen at du kom hit til Norge, hvor du begynte? Mm. Ja, jeg kom til Norge i 93. Som flyktning da jeg var 11 år gammel. Mm. Og har vokst opp i Lier, utenfor Drammen. Har kanskje alltid vært sånn opptatt av, ikke alltid, men liksom når jeg var ung, så var jeg opptatt av liksom kanskje klær og personlig stil og sånn, men mote som en ting var helt sånn fjernt. Men så de siste årene på videregående så møtte jeg Charlie Selvig, og vi på en måte slags bygde sammen som slags felles mål om å liksom gå på hver vår skole og komme tilbake og liksom, jeg vet ikke, slå igjennom i Norge, eller ja, jeg hadde et mål om å liksom komme tilbake og ja. Mm. Ja, så du hadde allerede, det var der vi møttes ganske tidlig da, på videregående. Ja, vi møttes liksom i også siste fasen av videregående, rett før vi skulle ut i verden og liksom. Så kommer du fra en kunstnerisk familie, eller var det på en måte, det var, eller var det det når du møtte Charlie? Altså, faren min var flink til å tegne, og moren min broderte, men det var jo aldri noen snakk om kunst på den måten. Det skjedde, det var en sånn hobby, og så jeg studerte også allmenn, så jeg hadde ingen sånn slags formening om liksom kunst eller mote, men jeg var liksom, når det dukket opp på TV eller liksom, så var du interessert? Ja, det var det som var, ja, din greie. Absolutt. Og jeg husker liksom som 15-åring så jeg en sånn Hussein Chalian-visning på Fashion File, og jeg husker det som en veldig sånn sterk opplevelse, at jeg nesten ble slått i bakken av hvor vakkert jeg syntes det var. Og det handlet liksom ikke om hvor kule klærne var, eller, men bare det var en sånn ekstrem, sånn sterk estetisk opplevelse. Jeg sitter ikke noe fargen og formen, liksom. Ja, og så det var jo på en måte den tiden hvor jeg, Hussein og John Galliano og McQueen gjorde veldig sånn heftige ting, da. Så mote var i mye større grad enn kanskje nå en sånn slags jeg vet ikke om vi skal si kunstnerisk, ja, men det var liksom kunstnerisk, veldig sånn spennende felt da. Ja, mer sånn lekent og utfordrende, utforskende enn mer stramt på en måte, eller jeg følte det var mer frie tøyler, at de på en måte ja, eller på en måte, i hvert fall på den tiden så tenkte jeg liksom ikke at
det nesten handlet om klær i det hele tatt, men mer om visuelle opplevelser, liksom. Mm. Og det er det som dro meg inn. Mm. Og så bestemmer du deg for å dra til Milano og studere ved Istituto Marangoni. Mm. Og studere klesdesign. Og for de som ikke er innenfor klesdesign, som meg, jeg er jo ikke der. Hva slags utdanningssted er det? Eller hva var de opptatt av der? Var det, eller aller først, var det liksom, var det et sted som du tenkte at der skal jeg studere? At det liksom er top notch? Jeg vet ikke, jeg var liksom opptatt av språk også på den tiden. Så jeg dro til Italia også for å lære italiensk. Og skolen var veldig sånn 4-årig. Studenter fra hele verden. Og det var bygd opp på en måte, ja, vi hadde liksom kunsthistorie og motehistorie og motesystem. Vi lærte om motesystemet i tillegg til liksom tegning og modellering. Og, så de første par årene var veldig sånn, hva skal jeg si, man satte seg inn i liksom grunnleggende ting. Ja. Og så etter hvert så handlet det veldig liksom designutvikling og liksom kolleksjonsoppbygging og liksom bli nesten klar til å gå ut i jobb da. For mange var det liksom det største som kunne skje også etter utdanningen, fordi man hørte om kullene eller studentene fra kullene foran oss som liksom gikk ut og jobbet for Prada og Armani og store liksom italienske hus, så det ble etter hvert liksom det man det var en del ønsket aller mest, eller og det skjedde jo for mange også. Men var det, da vitner det nesten om at det var ganske sånn den skolen står ganske sterkt, den utdannelsesstedet. Ja, det tror jeg det gjør. At man virkelig kom inn i bransjen på den måten ganske raskt. Ja, altså det er jo Italia-industrien veldig stor da, så du har de motehusene på toppen, men det er også en sånn mange andre steder å jobbe og designe for, liksom. Så noen handlet på en måte der, som jeg sa, sånn high fashion, mens andre jobbet kanskje innen sport, eller jeg vet ikke. Og så sa du noe i sted, at du møtte, eller at dere bestemte deg, du og Charlie, for å møtes senere, etter å ha vært på hver deres kant. Så vi hadde en slags avtale, og dem, selv om vi liksom opplevde bra ting på hver vår side, så greide vi liksom å opprettholde det. Løfte. Så vi gjorde det da. Og så tar dere og starter og grunner på en måte merket deres. Ja. Batlak Selvig. Ja. I 2007. Og var det vel? Og vi jobbet sammen i 4 år, cirka. Kan du spørre sånn, hvor begynte dere? Tenk sånn, unge altså, det var sånn, liksom jeg tror vi kom tilbake og kontaktet Oslo Fashion Week på den tiden, og så ble vi liksom, den gang var det sånn, noe som het sånn årets debutant, slott liksom, som en designer fikk hver sesong. Og det fikk vi, og den liksom muligheten brukte vi liksom. Og den første kolleksjonen var en slags merge av våre liksom avgangskolleksjoner. Hadde kanskje en sånn attitude som liksom ikke var i Oslo på den tiden, og det ble raskt liksom lagt merke til. Og, ja. Vi hadde en liten pause etter 2 sesonger hvor vi dro til Dolce & Gabbana og jobbet i en periode. Så kom vi tilbake, og så vi begynte ganske tidlig å jobbe med Galleri Riis. Ja. Så man kan sånn si at jeg nesten har vokst opp liksom i samtidskunsten. Og, og vi ble veldig tidlig gjort sånn klar over at vi ikke jobbet så ulikt som andre kunstnere i galleriet representerte. Og da jeg vet ikke, så jeg har alltid liksom argumentert for mot og mot og kunst og kunst, men jeg har alltid liksom vært sånn sikker på at liksom arbeidsmetoden min er like genuin eller kunstnerisk, ja, eller utforskende og, ja.
Ja, ja. Og det er det som er så spennende etterpå den overgangen, som jeg vil se snakke om etterpå. For det er jo, selv om, ja, klesdesign er jo klesdesign, men det er jo en kunstnerisk kunstgren. Ja, på samme nivå som billedkunst, kultur, etc. Og det er jo nettopp at du jobber med tredimensionalitet, med romlighet. Det er en form for inspirasjonskunst når de scenesetter modellene. Det er jo virkelig, ja, de jobber på samme måte, liksom, med mange av de samme grepene. Og skaper det når man jobber med de her showene også. Mm. Mm. Så er det jo en aksjon med fondens. Ja. Mm. Når, jeg tenker sånn, når du begynte med klesdesign, det er jo mange ting, mange arbeidsområder innenfor, liksom, når du skal skape noe. Hva var det som trigget deg mest? Hva var det som du synes er, liksom, mest fascinerende? Det kan jo ha variert fra når du begynte og til nå også, liksom. Men var det noe som du synes er mest, liksom, fascinerende? Altså, når jeg dro til skolen, så tenkte jeg at jeg var en god tegner, men når jeg kom dit, så skjønte jeg at det ikke var det, liksom. For det var mange som var mye flinkere enn meg. Mm. Så det tok en stund, men når jeg begynte, liksom, å jobbe med tekstiler og bygge opp, liksom, egne vekter og manipulere overflater og sånt. Mm. Det er da jeg, liksom, skjønte at jeg hadde noe eget å komme med. Og etter hvert ble jeg også, liksom, flink til å modellere og konstruere klær. Mm. Så tror jeg at styrken min har alltid vært at jeg har vært sånn opptatt av mote, så jeg har holdt meg veldig oppdatert på alt som skjedde. Mm. Og det tror jeg også har satt pris på, da. I en sånn studiekontekst. Ja. Mm, ja, at man er oppdatert på det som skjer. Det er jo Men liksom hjertet mitt har alltid vært i å sette meg ned og jobbe. Mm. Liksom. Og liksom, jeg bare... Prosessen er alltid det morsomste. For man må bestemme seg hva ting skal bli, nesten. Ja, den utforskningsprosessen hadde du jo testet ut. Men jobber du da, liksom, jobber du med, fysisk med... penn og papir, at du tegner, liksom, er det det? Eller at du, når du begynner... Jeg jobber, jeg har alltid jobbet mest sånn rett på... Med stoff og jobb. Mm, så begynner å sette opp. Mm, og lage med en gang. Og imot her, det, liksom, det er ofte sånn at man blir sånn skilt med drawers og makers. Jeg har alltid vært med en maker, på en måte. Ja. Mm. Ja. At det er liksom da det skjer for meg. Så jeg skisser jo, men tredimensionelt, da. Mm. Mm. Jeg lurer på om vi kan se litt her bak. Bare for å se noen av de tingene. Siden vi snakket om Battelaget Selvig nå, fra 2007. Dette er liksom noen av de siste tingene vi gjorde sammen. Dette er liksom prosjekter som jeg har gjort i samarbeid med Galleri Riis. Vi var bare veldig opptatt av, liksom, håndverk, og også, liksom, vi var også opptatt av hvordan presentere det. Mm. Så vi... prøvde alltid å, liksom, pushe det med både teknikk, men også, liksom, presentasjon. Og det er noe jeg egentlig har fortsatt med i mitt eget praksis, liksom. Altid, liksom, opphøye arbeidet, eller, liksom, kanskje vise klær på en måte sånn at folk får en annen opplevelse av dem. Ja, for det er liksom de ulike siluettene, at man jobber med, liksom, ulike former. Ja. Her er jo, altså, også senere så blir de enda mer, liksom, voluminøse. Og det er veldig sånn at for hver måte, sesong og prosjekt er, liksom, sin egen ting, liksom. Og ansamling av referanser og informasjon, og blir nesten en slags boble hvor man jobber veldig intenst med det man har der og da, og da, liksom... Er det sånn, jobber du deg ferdig, på en måte? Ja, veldig sånn. Jeg tror altså det er noe med... Jeg tror på det øyeblikket hvor jeg studerte mote, så handlet det veldig om å gjøre noe nytt hele tiden. Mm. Og da snakker jeg ikke om sånne der slags nye produkter til forbruk, som det moten kanskje etter hvert ble. Men bare at, liksom, man ble, liksom, ferdig med seg selv, da. Mm. Og... alltid gå videre. Jeg husker også at prosjektene ble veldig sånn vurdert på den måten, og at, liksom, kom igjen da, liksom. Altid tenk, ja, eller at man må, liksom, bevege seg videre, så at aldri, liksom, blir for glad i sine egne, liksom, resultater, eller, ja. Det har på en måte slags, selv om man, liksom, fortsetter noen signaturer, eller det, så må det alltid være nok nytt der til at det, liksom,
Ja. En ny, et eller annet ny dimensjon. Eller. Altså, jeg har hele tiden den å utforske og presse ut nye, og så jobber jeg gjennom det, så er det et nytt konsept eller et eller annet som ligger. For det er ofte sånn at liksom, man skaper den boblen, og så er den liksom bare nødt til å sprekke når man er ferdig, og så fordi man skal videre, og så... og da... Jeg vet ikke, noen ganger når jeg ser på gamle prosjekter, for det som jeg liksom ikke forstår liksom, hvordan det skjedde, eller jeg har et slags forhold til det siden... Jeg har laget det, liksom, men jeg føler meg også litt sånn distansert fra det, og derfor tror jeg det ikke har vært sånn problem for meg å bare liksom... Du henger ikke fast i det tidligere. Du går videre og jobber. Ja, jeg tror det. Her er det veldig sånn stramme og fine oppsett. Ja, jo... og dette er jo veldig lenge siden, liksom, så... Det er også galleri-ris, ja. Så vidt jeg ser. Men det er jo nettopp det også som jeg blir litt sånn fascinert av, hvordan du... Ja, som du sa, du har jo stilt ut og hatt veldig langt forhold til galleri Ris, og det er også en av de mer anerkjente samtidsgalleriene, liksom. Ja. Jeg tenker også, man kan nesten betrakte det, det er jo liksom, en ting er at det er klesdesign som står der, men, det, liksom, men samtidig, det er jo også skulptur i et rom, måten man i scenen setter på. Så det er veldig fint hvordan man kan se på disse kroppene forskjellig. For her er det jo mer sånn fysiske kropper med, liksom, mennesker. Etter hvert så begynte jeg også å stille ut klær som, hva skal jeg si, objekter fristilt fra kropp. For å kanskje bli sånn fremheve sånn håndverksmessige kvaliteter og... Skal vi se, skal jeg gå videre og se hva som er... Og så etter den perioden her så vet jeg, brukte jeg noen år på å liksom finne kanskje formen igjen. Så det var en periode hvor jeg begynte å... trodde jeg kunne liksom jobbe litt mer kommersielt og jobbe med butikker og liksom lage klær som kvinner ville liksom kjøpe og ha på seg, men jeg skjønte fort at liksom det ikke var, det ble hverken bra produkter eller en tilfredsstillende ting å gjøre, så det var liksom først når jeg begynte liksom å skru opp på luma at det ble liksom noe å snakke om egentlig. Og jeg har også liksom jobbet veldig mye med dokumentasjon av kolleksjoner. For jeg synes ofte at kanskje catwalk-bilder er veldig kjedelig. Og så skjer det veldig kjapt, og kanskje bare sånn 2 av 10 antrekk ser bra ut i dokumentasjonen. Så jeg har liksom vært opptatt av å liksom bare skape bedre bilder av arbeidene. Og da har jeg jobbet veldig sånn... konsekvent og med både liksom, ja, andre kunstnere og fotografer. Ingrid Engen. En slags sånn fri dokumentasjon av liksom, kolleksjonene. Og det er ikke bare liksom, for å skape mer stemningsfulle bilder, men også rett og slett bedre bilder av klær. Så, både og da. Jeg har jobbet sammen med Line Mugo og Ingrid Eggen. Et prosjekt gjorde jeg med 13 forskjellige fotografer. Så hvis jeg ser, blir litt sånn... Det blir jo altså, en kunstbok, sånn eller det har jo laget kunstbøker nesten, liksom, der, med disse prosjektene. Ja. Noen av dem var vel en One Night Only. Ja. Og så blir det året etter en ny utstilling, og så ble det One Night Only på Kunstnernes Hus. Så jeg har en sånn enorm... Jeg måtte liksom velge hva jeg skulle vise på her. Et enormt... skal jeg si, arkiv, da. Nå har vi kommet liksom inn på ditt kunstnerskap, eller mer ditt eget merke med Admir Patlak. Kan du si liksom noe av den forskjellen, hvordan du jobber nå, i forhold til når du samarbeider, så var det jo, det er jo noe helt annet når man driver med samarbeidsprosjekt, men hvordan du jobber, er det her noen store forskjellige endringer, hvordan du jobber nå? Altså for meg ble det ikke så... stor forskjell, fordi jeg kan egentlig kun jobbe på den måten jeg jobber på. Det er den eneste måten jeg liksom får til resultater. Men det som er annerledes, at jeg jobbet alene. Og jeg vet ikke, kanskje etter hvert at arbeidet ble bittelitt mer sånn, eller ikke bittelitt mer. Altså, jeg har alltid følt meg tilfredsstilt både i det samarbeidet og sol og sånn. Men så kanskje det var at det kunne liksom måtte begynne å omhandle kanskje
egen historie eller liksom ting jeg var opptatt av. Mm. Ja, for når dere jobbet sammen, lagde dere kolleksjoner typ sammen, sto dere og liksom forsket på en måte og satt sammen? Det er litt forskjellig. Av, eller men, ja. Lagde dere hver deres og så satte sammen senere, eller begge del? Både og. Noen ting var liksom veldig sånn laget sammen. Andre ting var liksom vi jobbet hver for oss og så satte det sammen etterkant. Så det var sånn ja, det, har det var aldri på en måte noe det som liksom var best for prosjektet. Nei. Men det er veldig godt å ha den. Ja, det er veldig det er jo forunt å ha liksom pangstart med et samarbeid som fungerer veldig godt ja. Og med godt resultat. Og så senere nå kan gå på egen hånd og utforske mer. Det er veldig fint å ha det. Her ser man også de enda mer sånn voluminøse. Det var liksom litt strammere, de som var valgt ut her. Da. Ja. På en, enda mer sånn, de siluettene er mye mer sånn flytende, ledige og luftige. Ja. Det her er veldig, ja. Så jeg har måtte aldri liksom hatt en sånn signaturvolum, tror jeg. Her jobbet jeg veldig sånn med Christo Balenciagas babydoll-kjole, og liksom skapte det som var sånn sagt modernistiske former i en ny slags sporty, eller her er også igjen sånn det er sesongen etter og jeg jobbet jo som sagt veldig sånn med å utfordre visningsformaten og sånn, og det jeg gjorde ganske tidlig var at jeg åpnet showene for alt publikum, så her etter at modellene hadde gått ferdig en visning som var lukket på sentralen, så gikk de ut på gata og gjennom Karl Johan og ned til Aker Brygge. Basically for alt publikum da, som var til stede. Så fint. Sånn tilgjengeliggjøringsaspekt. Eller det blir jo en... Ja, fordi man snakket veldig mye om sånn der demokrati liksom imot noe sånt, og jeg ville dra det på en måte så langt som jeg kunne. Altså, ja. Så flott. Så det... Altså i starten så gjorde jeg veldig sånne små ting der med å, i hvert fall med showformat. Jeg begynte liksom å fjerne musikk eller liksom fjerne styling, sånn hår og make-up. Og så etter hvert så fjernet jeg til liksom første rad. Så ja, så liksom alltid pushet det litt. Og ideer måtte på en måte være alltid ting som ikke kostet noe. For man jobber alltid uten budsjett. Så... som bare være liksom mer sånn ja, hvor kan det gå liksom det må jo være også en veldig frihetsfølelse og litt sånn for en helt ny erfaring også for modellene og de jobber med også, og ja. Kunne liksom vise og få liksom ja, jeg tror liksom at her er igjen liksom de samme klærne på en måte med sånn lookbook-format da ja, for det er jo ekstremt kulturelt det er når du ser den til høyre. Den er veldig skulpturell, den kastet på kjolen, liksom. Og vi ser det etter hvert, så her er liksom klærne også... jeg hadde en utstilling med de 13 skjørtene fra kolleksjonen, som ble da stilt ut som objekter da, på gulv og vegg. Ja, så jeg tenker det... Så jeg har liksom alltid det på en måte gått sånn, mer sånn mot kunsten, sånn skritt for skritt. Det, ja. Ja, for det er det du nevnte i sted også, ikke sant? Ja. Med at det blir liksom, klærne ligger som objekter på golv, skulpturelle objekter. Ja. Og det blir jo liksom tekstur og materiale. Og det er det man liksom ser på da. Og fargekonstellasjoner. Ja, alle sånne formale aspekter da. Ja. Som kanskje en visning da, tenker man mer på sånn, å, sesongens visjon, eller du vet hva det liksom gjør for kroppen. Mens... på denne måten så ser man liksom mer sånn, hva skal jeg si, plaggets visuelle og tekniske eller formale kvaliteter. Ja. Det her er vel noen som har vist, eller... På Munch-museet? Ja. Den i midten er vel også innkjøpt? Ja, ja de unorsk og hverdagsintegrert er på Nasjonalmuseet. For jeg husker jeg den var i samlingen Blir til, som stod i fjor. Ja, det var det. Men her er det jo enda mer sånn, kanskje, mer tydelig, eller mer innhold på en helt annen måte enn det du gjorde tidligere i verkene. Ja, jeg tror liksom det er mest sånn
eksplisitt politiske prosjektet jeg har gjort. Det var også denne kolleksjonen hvor jeg kanskje skjønte at jeg var liksom klar for å behandle liksom noen andre temaer, eller som kanskje var også best å gjøre i, et kunst, i en kunstkontekst, liksom, utenfor catwalken. Jeg husker jeg var veldig fornøyd med det her prosjektet, liksom, men jeg synes det gikk, ble ikke en veldig bra visning. Jeg synes ikke det funket i det formatet, ja. Selv om det var liksom på Munch-museet. Og, men det var et eller annet som liksom bare ikke var optimalt. Da. Ja. Og, da, og etter det her så begynte jeg å basically installere modeller i gallerirommet, og gjorde en sånn serie med, jeg kaller de for live-installasjoner. Det var basically en times lang live-installasjon, hvor publikum bevegde seg rundt og så på det som skjedde. En av de har jeg video av, ja. Så det kunne vært kanskje morsomt å se. Mm. Her er det en senere Amerika-tok igjen. Ja, det er liksom en kolleksjon på Munch-museet. Mm. Og det her er liksom de første som er en slags prosjekt mellom to kolleksjoner. De første ikke-klær-verkene jeg har laget. Jeg må si, den her er helt nydelig. Den her, jeg føler at den er sånn, her er, det er så formalt. Ja. Man, her, jeg vet ikke hva dere vil, synes jeg den er nesten som vann som flyter utover. Ja. Den er så taktil, da. Og man kjenner liksom bølgeskup på den til høyre. Ja, og ja, jeg synes det er helt mye fantastisk. Men det er liksom, ja, du jobber ekstremt mye med former og farge og balanse for å ja, få det. Ja, jeg jobber liksom alltid med å pushe teknikk så langt jeg kan, da. Mm. Så det er en veldig sånn, viktig del av jobben, er det som skjer liksom med tekstilene, rett og slett. Og så her er liksom en sånn ganske klassisk sånn nunofilting eller toveteknikk, da, men som jeg har greid å gjøre på min egen måte med strikejern, for eksempel. Så det er liksom tove med strikejern. Så det er liksom en sånn modernisering av tradisjonell teknikk, da. Mm. Som fører til noen helt andre resultater. Ja. Mm. Og når du jobber med disse, for nå har du beveget det over, ikke sant, til det mer skulpturelle, yeah. Eller mer liksom, og blir du også presentert liksom, som en nykommer i kunstscenen, eller som en kunstner, og ikke som klesdesigner, selv om de på en måte sklir over i hverandre, de formene. Men tenker du, eller jeg tenker mye av det som vi var litt inne på, så det går jo, man skulle tro at du jobber jo mye med det samme, liksom, nettopp sånn når du jobber med kropper og folk som går på catwalk, og når du lager disse antrekkene, så jobber du med rommelighet og tredimensionalitet. Ikke sant? Mm. Hvordan det skal sitte, og som du snakker om, former. Hvordan det henger, og hvordan det beveger seg, ikke sant, rundt modellene. Men da må du kanskje også tenke at de skal bevege seg. Jeg vet ikke, tenker du, jobber du annerledes, eller er det, kan du si noe om liksom likhetene, men også liksom, det er jo skjedd at jeg har laget klær som egentlig har beveget seg ganske dårlig på en kropp, liksom, men har vært veldig liksom, fine, sterke sånn, i liksom, som et fryst bilde. Eller. Ja. Mm. Men ja, jeg har jo alltid tenkt på kroppen, liksom. Mm. Men det er jo helt klart når man begynner å lage ting, eller sånn, lage objekter som ikke skal være på en kropp, så blir det en helt annen, kan utvikle vekter som er mye tykkere og tyngre. Og, men det er også mer sånn uttrykk som ikke skal på en måte være kledelig. Eller, Men føler du en sånn frihet i det? Eller er det, eller klarer du å si noe? Jeg vet ikke om man klarer å si noe alltid, når det er kanskje mer sånn naturlig utvikling. Liksom, hvordan det begynte, hva var det som gjorde at du begynte å gå enda mer i den retningen? Jeg har bare alltid vært sånn, jeg har alltid vært veldig, som sagt, både innenfor, men også interessert da, i kunstfeltet. Og for meg så har det skjedd som en sånn gradvis utvikling, at det ble bare naturlig, og på et tidspunkt så ville jeg snakke om noen helt andre ting som ikke passet seg lenger på en modellkropp, og kanskje med min egen historie, mine egne sånn
observasjoner som var veldig sånn person, eller som gjorde seg best utenom en kropp, kanskje i det hele tatt. Mm. Og så er det jo veldig tydelig, ja, tydelig helt fra begynnelsen at du også ville opptatt av det her formale eksperimenteringen, eller og tekstur, ja. Tekstlighet, ja. Mm. Bevegelse. Ja, det er ja. Alltid liksom... Det har vært der hele veien. Ja, det er et veldig viktig aspekt da. Mm. Jeg prøver å liksom pushe tekstiler hele tiden, og til og med når det har blitt sånn skulptur, så er det laget av tekstil. Jeg ønsker at det skal liksom gjøre noen ting som man kanskje ikke forventer av det. Stå 4 meter høyt, eller jeg vet ikke. Ja. Mm. Mm. Og ute annet, liksom i regnet i 2 måneder, sånn som det gjorde på skulpturutrykken. Ja. Mm. Her var jeg din med de. Ja, det er de sånn live-installasjonene, som jeg kaller det. Og her begynte allerede som klærne å ikke være som klær mer. Selv om de er på en kropp, så så jeg på de kun som liksom... verk eller arbeider som var laget for den utstillingen eller installasjonen. Så de på en måte hadde ikke noe formål som klær som liksom skulle selges eller være forslag til liksom noe som helst annet enn liksom klæ. På en måte det som kanskje kan oppfattes som karakterer eller skulpturer eller jeg vet ikke, i den utstillingen. Er det det som ligger i bakgrunnen? Ja, det er liksom... Den også, den neste, ble liksom presentert ja, videoen, liksom, i allerede eksisterende utstillinger. Alle disse 3 prosjektene, denne her siste på gallerislusere, som er en bål, de skjedde alle i løpet av kanskje 1,5 år, eller så. Det var der liksom, jeg jobbet med å lage disse slags sånn, levende skulpturer. Eller. Mm. Og det er ekstremt sånn, krevende presentasjoner for modeller også. Men hvordan foregikk? Disse seansene? Nei, så de var ofte liksom vart i en eller halvannen time. Hvor liksom publikum opplevde det i sitt eget tempo. Eller, ja. Så sto de her helt rolig, eller gjorde de, gikk de rundt? Nei, de var mest sånn liksom installert. Ja. Mm, så sto mest stille. Ja. Mm. Ja, det kan jeg tenke der, ja. Og dette er liksom det siste sånn, klesprosjektet jeg gjorde. Eller jeg lagde klare for Cezinando Søya opptreden etter det, noen måneder etterpå. Men dette er liksom det siste sånn, klesprosjektet på kropp, da. Mm. Men det er bare slursula, ikke sant? Og det er også kunstutdrevet av 2 kunstnere, yngre kunstnere. Som har hatt mye kunstutstillinger på den måten, ikke sant? Så det er veldig sånn kul ting å gjøre. Mm. Så der er du igjen. Du har jo vært innom hele veien, innom kalorier. Ja, absolutt. Ja, hvordan du jobber. Liksom, siden ofte kjenner man liksom at det er kun på catwalken, men du har jo hele tiden vært i miljøet, i kunstmiljøet. Ja. Og dette kommer som cirka 1 år etterpå, eller sånn. Og jeg jobbet kanskje med det her prosjektet i 1 år også. Mm. Ja, hva er det liksom? Tekstilskulptur. Men igjen så kan man se kropper. Man ser liksom kropper i de på sin. Eller det er vanskelig. Ja, jeg har hørt det mye. Så men det er jo... Det er greit, det altså. Men jeg tror nettopp siden man så den tidligere, fra den måten, for da har de litt den samme formen. Ja, folk kommer til å se
kropper liksom i tingene du lager. Fremover liksom, det er jeg klar over. Men det er jo ikke noe negativt. Nei. Jeg tenker det er bare gøy at man ser det. Ja, og så har du, ja, her også litt noe annet. Her er det sånn utforskning på lærredsflate. Er det lærredsflate? Ja, nei, det er fleksiplate. Liksom. Er det fleksiplate? Det er en slags at hver skulptur hadde sitt eget arbeid, som er en slags harnesformasjon. Mm-hmm. Og det er liksom det aller siste jeg gjorde nå, som er nettopp ferdig, egentlig. Mm-hmm. Og Willy Tugge i foreningen, den ja. Skulpturbiennalen. Ja, mm-hmm. Og i år var den utendørs. Mm-hmm. I Trømparken. Mm-hmm. Det var jo veldig fint, så man kunne gå rundt og se ja. På disse skulpturene. Og det er sånn den friheten å bevege seg rundt i ekstremt og ja. Ja, med vær og vind. Ja. Hva slags materialer var de laget av? Hvordan var det å lage de? Det er liksom plastifiserte paljetter og plastifisert bomull. Og så er det korsettspiler og krinoline. Mm, så de råtnet jo inn i, liksom, i løpet av perioden. Ja, for det blir sånn og, prosessuelt verk da, ja, som forfolder til slutt. Veldig. Mm. Mm. Det stod cirka 6 uker, eller 7 uker, ja. Mm. Og nå har du jo, du skal jo også ha, så du har jo liksom både hatt de siste årene en god del utstillinger i museum, både i museum og i galleri. Ja. Gallerier. Men nå også har du jo drivet med neste prosjekt, eller jeg så at du skulle ha Gallerisoft. Ja. Ja, neste år. Mm. Det er det første som skjer i Oslo i august. Mm. Eller jeg har en gruppeutstilling, så jeg skal være med på Melk før det. Men jeg fikk en pris på høstutstillingen. I forbindelse med den prisen så fikk jeg 3 utstillinger rundt i landet. Så jeg er Skiens kunstforening i mai 22, og så Ålesund i 23, og Bodø i 24. Så det er sånn planer nå fremover. Ja, det er jo kjempetrolig. Ja. Det er veldig gøy. Ja, det er veldig kult, ja, takk. Ja, men er det nye ting du skal lage til de 3 visningsscenene, eller er det noe som vil fortsette å videre? Jeg tror kanskje at Skien, siden det er så snart, og det er et rom på 500 kvadratmeter, så ja, kan det hende at jeg går i liksom, kolleksjonsarkivet mitt og ser om jeg kan gjøre noe med det. Mm. Der, de andre blir nok skulpturer, ja. Mm. Ja, hvordan, det har jeg ikke tenkt på, men hvordan forholder du deg til det tidligere materialet ditt, det du har laget? Er det sånn at du kan ta opp og begynne å lage videre på det, eller er det på en måte noe du tar vare på som en sånn arkiv? Eller jeg går liksom gjennom det arkivet nå. Jeg har tenkt å selge noe av det som klær, og beholde egentlig mesteparten av det. Mm. Og, så jeg har tenkt på liksom noen av de tingene jeg kan jobbes videre på, og bli ny arbeider, men ja. Det er ikke noe jeg har landet på nå. Nei. Det må bli et eget prosjekt som må liksom komme liksom i sin tid, når jeg har en god idé. Mm. Ja. Ja, ja, ja. Og så er det noe å ta vare på, kanskje. Eller ja, at du ser en historie, eller ser utviklingen din. Også. Det er mange av de arbeidene som jeg har lyst til å beholde, som jeg synes er liksom sterke fremdeles. Ja. Ja. Mm. Det skjønner jeg godt. Man vet at det er en tøff livsvei, ikke sant? Å klare seg som kunstner, det å velge det å stå i den prosessen, og det arbeidet det kreves. Jeg vet ikke. Det som jeg alltid har gjort, er egentlig på en måte bruke mest mulig tid på atelieret, fordi det er det jeg liker best. Mm. Og på den måten har jeg liksom bare bestemt meg til en eller annen form, så skal jeg gjøre det her, liksom. Mm. Så jeg vet ikke om det er et råd, men jeg bare tror at man må liksom finne en måte å jobbe med det som man liker og trives med. Og det er neste måten liksom, det blir gøy å fortsette, uansett liksom, hva responsen er, eller... Mm. Ja, at man finner glede i det man driver med. At det ikke bare at man skal strebe etter noen andres mål, men heller bare følge sin egen rytme og indre driv.
Ja, det er i hvert fall det eneste måten jeg kan jobbe på, liksom, og bevege meg i den pacen, eller som passer for meg, eller som passer for prosjektet, og ja. Men da tror jeg jeg skal si tusen takk, ja, takk for besøket. Du skal få en blomst på vei. Tusen hjertelig takk, takk for at du ville komme. Takk.